land som Norge så tilbyr vi kvinner som er gravide ultralyd i veke 18, offisielt fra helsemyndighetene. Og det er jordmøter som gir denne undersøkingen, og det er opplærte spesielt. Vi vil gjerne ha informasjon om fosteralder og termin, når vi kan forvente at barnet blir født. Og det er viktig for oss for overvåkingen gjennom graviditeten og for overvåkingen rundt selve fødselstidspunktet. Så er vi interessert i å få vite hvor morkaka ligger, for den kan ligge ulagelig til, det vil si den kan ligge der fosteret senere skal ut, og det fører til store blødninger, og da gir vi keisersnitt. Og vi er interessert i å vite om mora har ett eller to eller tre barn for å kunne gi tvillinger og trillinger den spesielle overvåkingen som de fortjener. Så har en i moderne fødselshjelp også stort nytte av å finne sykdom og lyte hos foster, med tanke på å gi foster behandling enten direkte i mors liv ved mindre kirurgiske inngrep, det er sjelden, eller det som ofte skjer at funn av en eller annen avvikende tilstand fører til annen overvåking gjennom graviditeten. Det ved å transportere fosteret i mors liv til behandlingsstaden, så kan en optimalisere det personale som skal være til stede ved fødsel, og en kan gjøre det rette til rett tid. Og det er den store revolusjonen som har skjedd i moderne fødselshjelp, nemlig at vi kan gjøre denne type behandlingsprosedyrer. Og det har ført til at mange foster som tidligere døde under transport, altså du er født på mindre steder, nå har vært redda fordi de blir født inn i et miljø som vet hva slags tilstand fosteret har før fødsel, og som er beredt til å gjøre den rette, utføre den rette behandlingen etter fødsel. Og det er en del av det, den kanskje mest positive gevinsten for syke fostre. Det er viktig å ha klart for seg at formålet med å få informasjon om fosteret ved ultralydundersøking er å få best mulig grunnlag til å gi fosteret den beste utsiktene, den beste prognosen etter at det er født.